at ikke alt det en åpen bok, egentlig. Den er, leseren skal skrive videre. Ja. Men Morten Abel, i tillegg da, til å lage din egen film som du slipper ut på DVD, så har du også avbrutt, eller i hvert fall innimellom jobben med den nye skiva, og så spilt i en spillefilm. Ja, jeg har hatt en veldig liten rolle, jeg har vært innom. Ja. Men en kjernerolle, for du spiller deg selv? Ja, altså, filmen er basert på det er en sånn Stavanger-film, da. Så en Kristoffer Joner som har hovedrollen, som Egil, og han jo veldig liksom Morten Abel-fan. Så derfor jeg med bare bitte litt. Jeg tror ikke, jeg bærer ikke filmen. Jo, men det gjør han, han en av de få som kan det i dette landet. Så ja, jeg innom, og så skrev jeg litt musikk til filmen. Ja. Det deilig å være med på sånne Stavanger-dugnader? Altså det er sånn, virker som et veldig sånn forfriskende miljø. Ja, men vi trenger noe som... Ja, men det er egentlig det da. At det er en sånn, det er dogmefilm. Hva skal til? Jo, du må være fra Stavanger for å få lov å være med på greia, liksom. Ja. At det er en fin, det gir en fin energi inn i et prosjekt, tenker jeg. Ja, men det er en veldig god drive i skal si, filmmiljøet i Stavanger. De har liksom fått, og så har det blitt kjent, altså, alle ventet at det kommer til gode ting fra Stavanger. Og det kommer til å gjøre også i årene fremover. Det er veldig bra at man får rykte på seg at det blir en slags kjerne eller miljø rundt her. For da må man liksom prestere. Ikke? Så jeg tror det er veldig sunt for Stavanger by filmmiljø at man har det, den forventningen på en måte. Men det må jo være helt vilt å spille seg selv på film. Ja, men jeg klarte selvfølgelig å få kle meg opp i forskjellige kostymer. Jeg så du er rollen, du er... Ja, altså jeg er ikke musikeren. Ja, men du er larger than life, du er liksom drømmeversjonen, altså mannen liksom, ja, med stråleglans og glorie. Han henvender seg til, han liksom, ja, han ser noe i min, hva si, min karakter da, eller i musikken min, som han støtter seg til hvis han er i en kinkig situasjon eller sånn. Det tror du, det er musikal da. Ja, det er en syngefilm også. En syngefilm, ja. Dette blir jo, jeg ser frem til det med stor spenning. Ja. Men du sier at han, altså Egil, hovedpersonen i filmen, bruker deg som en slags sånn ledestjerne. Det er jo faktisk en del folk rundt omkring som bruker deg litt som sånn liv og lyse og lime. Altså hver gang det kommer et nytt album, så er det å sitte oppe hele natta, grine seg gjennom låt etter låt, og han får sagt ord på akkurat det, jeg tenker det er sånn jeg er. Hvordan forholder man seg til sånt? Jeg kjenner ikke til det, jeg vet ikke om det, jeg vet ikke om det skjer, så jeg har ikke noe forhold til det, egentlig. Jeg vet at det er folk som liker musikken min, og det var en dame som på flyet i går, eller i forrige år, snudde seg og sa, du sprer mye glede. Og det synes jeg var veldig godt å høre, da. Så det holder for meg. Kan ikke du gå bort og spre litt glede? Ja, spre litt glede.